I dette tipset skal du få se hvor enkelt du oppretter en oppgave i Microsoft To Do fra en chat i Teams. Med denne metoden kan du kjapt planlegge oppgaver direkte fra samtaler i Teams. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du bli bedre kjent med Microsoft To Do. Du skal få se hvordan denne lille appen sømløst integrert i de andre programmene i Microsoft 365-familien. Du skal få se hvordan du lager oppgaver med utgangspunkt i en Teams-chat. Så får du en beskjed eller du blir enig med en av dine kollegaer om noe du bør sjekke opp eller noe du bør gjøre via chatten, så kan du enkelt konvertere meldingen til en oppgave via noen få klikk. Som alltid er det enkelt å få til selv. Bare se her. La oss starte med å laste ned Microsoft To Do-appen fra Microsoft. Sjekk linken jeg har laget for deg i videobeskrivelsen eller i blogginnlegget. Alt du trenger å gjøre er å klikke her på last ned appen, så er du i gang. Har du gjort alt riktig, skal du få opp To Do-appen på skjermen slik som dette etter en liten stund. Men før jeg viser deg To Do-trikset i Teams, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Med To Do-appen på plass, og klar for nye oppgaver, kan du nå starte opp Teams-klienten din slik som dette. Her har jeg en melding fra Anette i Teams, som har et super forslag til et tips som jeg kan lage en video av. Så denne vil jeg gjerne lage en oppgave av i To Do, slik at jeg husker det og kan lage videoen senere. Du kan begynne med å høyreklikke her på meldingen du vil lage en oppgave av. Så klikker du her på Opprett oppgave, som du finner litt lengre ned på menyen. Ja, nå er du nesten klar. Her i oppgavefeltet kan du starte med å lage en titel på oppgaven din. Det er nemlig ikke helt sikkert at teksten i meldingen passer helt. Ja, da, denne blir bra. Når du er fornøyd med titelen, velger du hvilken to-do-liste oppgaven skal ligge i. Så velger du prioritet på oppgaven. Og helt til slutt en forfallsdato dersom du vil ha en påminnelse dersom du går over tiden. Når du er fornøyd med alle valgene, klikker du her på Legg til oppgave. Da starter magien. Vi kan først klikke på To Do-appen og se om den har fått med seg den nye oppgaven vår. Jepp, her ligger den klar. Husk at dersom du har To Do-appen på mobilen, så ligger alle oppgavene dine synkronisert og oppdatert der også. Tøft, ikke sant? Her i Teams kan du klikke på de tre prikkene her på menylinjen og velge Planner, slik som dette. Her finner du oppgavene dine og planene dine under samme tak. Her finner du også oppgaven vi laget tidligere. Ja, det er enkelt å ha alt på ett sted i Teams. Men ikke nok med det. Starter du opp Outlook, finner du To Do-appen her på menylinjen, slik som dette. Oppgaven din ligger her også. Og som ikke det var nok, finnes det en enda enklere måte å se oppgaven din i Outlook. Klikk her øverst til høyre på oppgaveikonet i Outlook. Og vips, så har du To Do-listene med oppgaver også i Outlook når du kikker i kalenderen din eller gjennomgår e-postene dine. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.